dag, jeg heter Ann-Kristine Balto fra Karasjok. Jeg jobber som lærer ved Samisk videregående skole her i Karasjok, og så er jeg også leder på Karasjok Helselag. I dag skal jeg fortelle om bakgrunnen til Karasjok Helselag. På slutten av 1800-tallet så ble tuberkulose en sykdom som tok livet av ganske mange mennesker. Cirka 1 av 5 døde av dette. Så Norske Sanitetsforening, de dannet da en forening som skulle jobbe med helse i Norge. Men på begynnelsen av 1900-tallet så begynte legene å se at det at en kvinneforening jobbet med dette, det hjalp ikke så mye. Så de startet en egen forening som da kaltes for Den norske tuberkuloseforening. Og de så at de måtte få en omfattende aksjon over hele Norge, og hvor det frivillige måtte inn. Og da etter hvert, i 1910, så stiftes da den nasjonalforeningen mot tuberkulose. Og målet deres det var samlet og målbevisst plan som må til for å få bukt med tuberkulosen. Så hovedplanen her var å jobbe imot tuberkulosen. Og det var stort sett forebyggende arbeid som var i tankene. Og da skulle man lære folk om renslighet, helse, og det her med å ikke spytte overalt. Det var jo meget vanlig å spytte også innendørs. Planen ble etter hvert endret, og så begynte de å bygge sanatorier for tuberkulose. Og disse stedene ble da kalt for dødens forværelse. I 1914 så er det noen kvinner her i Karasjok som får spørsmålet om å starte forening. Og da kommer Karasjok tuberkuloseforening i gang. Og det er kvinner som Tora Hegge, Anna Næss og Anna Sur som blant annet er med på å starte dette. De engasjerte jo flere andre kvinner også i bygda, hvor det blant annet ble sydd bolstere, sengetøy og klær til syke og de som trengte det. Det ble delt ut spyttekrus som man kunne spytte i, til spesielt fattige fikk det gratis, og så fikk andre kjøpe det. De delte ut tran og masse sykerekvisitter til de som trengte det i hjemmene. Og de betalte også utgifter for reiser til diagnosestasjoner, for vi hadde ikke diagnosestasjon her i Karasjok. De så etter hvert behovet for å isolere de smittebærende. Og da fikk de i 1916 midler fra Nasjonalforeningen til å bygge en liten sykestue, og det var 2-3 rom her. Og den gang da så fikk man 7 000 kroner for å bygge dette. Men det ble ganske kjapt behov for litt større plass, og da søkte de om mer penger og økte da kapasiteten til 10 pasienter, hvor de også da ville ha inn eldre som inn i disse boligene. Så da fikk de 2 sengeplasser til eldre. Finnemisjonen ga lån til dette, Nasjonalforeningen støttet med masse penger, og så måtte de også i tillegg ta eget lån. I 1919 så sto det her ferdig, og i det her bygget så var det jo ikke så mange fasiliteter. De hadde jo ikke eget lys da, og ikke innlagt vann, så de hadde disse parafinlampene som lys. Bading, det hadde de jo ikke mulighet til å tilby hver dag, så det var innskrenket da, til absolutt nødvendige dager, og til absolutt nødvendige pleietrengende da. De fikk da også etter hvert litt trangt med økonomien, for de måtte jo betale disse lånene. Og da var det jo disse kreditorene. De var faktisk ute og truet med at de kom til å hente sykesenger som sto på disse sykestuene som tilbakebetaling. Og da først fikk de statstilskudd for å dekke dette. Denne sykestuen ble jo kalt hjemmet. Og i 1926, så 10 år etterpå, så var jo kapasiteten sprengt. Og da begynte de å planlegge en ny ombygging og utvidelse. Og da skulle de helt opp i 20 pasienter.
Så i 1931, mellom 29 og 31, så står dette klart. Og da har de fått eget lysanlegg med maskinhus som driver dette lysanlegget. Og de har til og med en egen høyfjellssol til behandling av disse eldre, eller disse pleietrengende, og en ny kurhall. De så også behovet, disse sykepleierne, for at de måtte jo ha egen mat. Så de gikk til innkjøp av en ku og noen jordstykker. Og når sommeren kom, så begynte de å dyrke ned egne grønnsaker og poteter. Så de ble ganske selvforsynte på denne sykestuen, eller hjemmet som de kalte det. I 1934 så har de hele 5 naut, som de kaller det den gang da, altså kuer. Og de ble da bygdas største gårdsbruk den gang da. Og alt dette var drevet med støtte fra frivillige. Etter hvert så må jo dette utvides igjen, fordi det kommer jo pleietrengende helt fra Tana, Varanger, Lakselv, og disse trenger jo også plass. Og de hadde cirka halvparten var utenbygds ifra. Så i 1932 så bevilger staten da penger til dette, og til drift av hjemmet. Og det fører til at de må føre ganske strenge budsjetter, og det er det vi finner ofte papirer på disse budsjettene. Men det fører også til at de får jo ikke sånn statsbidrag av seg selv, så de må søke om denne støtten hvert år. Og når de får dette lysverket, så får de jo lys på alle rom, og de slipper da disse parafinlampene og osen fra det. Stort sett så er jo dette drevet med penger fra frivillig arbeid. Og det har jo vært lotterier, og de har drevet med dette som de kaller selv for tiggerstien. De har gått rundt og spurt folk om de vil være med som aksjonærer, eller betale en sum. Basaren på nyåret, det var en av de store hovedinntektskildene. Og en av årene så hadde de en nyfødt kvigekalv som premie. Og det året fikk de ganske mye inn på lotteriet da, eller basaren. Og Oskar Næss, han vant den her, og folk var veldig glad for at han hadde vunnet den, fordi da visste de at denne kvigekalven fikk gode kår. I mai måned så var det maiblomster som var det store pengeinntekten. Disse inntektene førte jo til at man kunne handle inn røntgenapparat. Og dette er jo før krigen. Og de fikk bygd et eget rom til røntgenapparat. For røntgenapparat ble brukt til å diagnostisere tuberkulose. Prestefruen Margrethe Wiig, hun har da skrevet brev om dette, at mye av pengene gikk til vedlikehold, til nytt utstyr, og det utstyr da som ble brukt til disse pleiende. De brukte også pengene til tøy til syke, gamle og spedbarn i bygda. Og de brukte også å støtte disse syke som skulle reise til sykehus til Hammerfest. Så da ga de bidrag og dekte reiseutgiftene. Når disse barna som kom fra omliggende strøk av Karasjok, altså de som bodde langt ut på viddene og flyttsomme barn, og den gang da var det ikke internat her, de ble da plassert hjem hos folk, og helselaget bidro da med 40 øre døgnet til disse familiene for å ta vare på disse barna. Foreldrene, de skulle bidra med at barna skulle ha med seg fisk eller kjøtt, sånn at de kunne få seg middag, som ble da kokt i samme gryte som hos de familiene der de var innlosjert. Og all annen mat ble jo således tilfeldig. Og det man så, det var jo at disse barna var litt underernærte da. Så kom jo tilbudet, og de kaller det for Oslo-frokosten. Man tilbød da alle disse barna havresuppe til frokost. For å bidra til at de ikke skulle være underernærte. Men det man så da, det var at de fikk jo ikke alle slags vitaminer i seg på grunn av det. Så etter hvert med denne stønaden, Oslo-frokoststønaden, så ble det til at legen merket på helsekortet til de barna som var mest
underernærte, som hadde blodmangel, og som var litt sånn tuberkulosetruet. Så sto det på helsekortet deres NB, det betydde nota bene barn. Og de barna fikk da tilbud om et gratis måltid i løpet av skoledagen. Først så fikk de knekkebrød, og når de hadde spist knekkebrød, så fikk de grov brødskive med smør og ost. Og til slutt så fikk de gulrot eller kålrabi ut av hva som var tilgjengelig, og melk og tran. Og det var for å sikre at disse fikk i seg nok næring og fikk bedre helse. Og alt dette dekket da altså det tuberkuloseforeningen. Etter hvert så ble det jo vanskelig for de frivillige rundt, så Berit Lindi ble ansatt til å gjøre jobben, fordi hun og Anders mann da hadde det som ble kalt da et prektig kjøkken. Så Berit fikk da lønn og dekket utgifter for å gjennomføre dette daglig. Pengene til helselaget, eller tuberkuloseforeningen som det het den gang, ble også brukt blant annet til å bekoste 3 hoftehalte barns reise til sykehuset i Hammerfest. De skulle da gjennom en operasjon. De her gikk jo selvfølgelig ikke bra, men de måtte da reise via Kolvik, hesteskyss til Kolvik, og så båt via Honningsvåg og til Hammerfest sykehus. Det ene barnet som kom tilbake hadde blitt ristet så mye at gipsen ble knust. Så når ungen da kom hit med knust gips etter operasjon, så tok legen her og bare fiksa på det og fikk det satt på riktig. Det andre barnet som kom tilbake hadde da fått kneskåler ut av ledd. Og det tredje barnet hadde fått, for at dette ikke skulle skje, så hadde han fått operert en bolt gjennom kneet for å strekke benet, og var blitt smittet av tuberkulose. Så de reisa der gikk ikke så bra for disse barna. Vi har jo en person da, som het Nilotrevne. Hun ble jo da sendt helt til Sofies Minde i Oslo, og hun ble der i flere år. Man ønsket jo egentlig å sende de barna helt til Sofies Minde. Og hun var den som fikk lov å reise, og hun kom hjem flere år etterpå og var helt frisk. Man ser en dreining at det ikke bare jobbes i forhold til tuberkulose her i Karasjok i den tida, men også andre helseting. Så man tar vare på eldre og syke, og man hjelper og bidrar mødre som har fått barn. Antall medlemmer på tuberkuloseforeningen, den har svingt mellom 9 og 20 hele veien fremover. Men like før krigen så blir det jo full stopp i alkoholsalget i Norge. Det er ca. Sånn 1916 til 1927. Og folk har jo veldig lyst på alkohol. Og da er det han her distriktslegen i Karasjok, han er litt smart på det her. Han krever medlemskontingent av alle mannfolk som kommer innom han for å få tak i litt sykebrennevin. Så akkurat der på ett år så har tuberkuloseforeningen faktisk over 100 medlemmer. Og legen han var jo kjempefornøyd med innsatsen sin. Mye av det her ble jo dokumentert av Margrethe Wiig den gang da, og hun reiser jo fra Karasjok, så under brenningen av Karasjok så forsvinner jo alle dokumenter til Karasjok tuberkuloseforening. Men til 100-årsjubileet for 10 år siden så finner man disse dokumentene som Margrethe Wiig har notert. Så mye av den historien som er lest opp nå er jo fra hennes notater blant annet. Etter krigen så er jo denne sykestua også brent. Sykestua den gang da, som den også etter krigen, hvor den etterpå bygges opp, det ligger der hvor dagens Sanks ligger, rett nedenfor Sametinget. Hele området var eid av tuberkuloseforeningen, og tuberkuloseforeningen blir da litt senere endret til Karasjok helselag. Men etter krigen så er det første møte til tuberkuloseforeningen denne sommeren 1945, og den foregår jo inne i sakristiet i kirka. Alle bygg er brent,
og kirka det eneste bygget som står igjen. Og det blir snakket om at man ønsker å sette opp en ny sykestue, og det blir satt om en sånn liten sykestuebrakke. Det ikke plass til så mange, men den blir satt opp, og det blir også satt et provisorisk fjøs. Jordene rundt de blir leid ut til 100 kroner året, for man ser at man har ikke mulighet til å drive dette, for det så mye som skal gjenbygges. Finnemisjonen kommer også inn her i bildet, og de blir med i drifta av denne sykestuebrakka. I 1947 så sier fylkeslegen, han sender da brev til distriktslegen i Karasjok, at der han lurer på om foreningen kan bygge opp igjen Karasjok sykestue, og denne gang litt større. Karasjok tuberkuloseforening, de har fått en krigsskadeerstatning på 113 478 kroner for bygningene, og det er jo ca. 5 millioner i dagens verdi. De har også fått erstatning for fjøset på 20 000, og for inventaret som også ble brent. Etter dette så blir det en del diskusjoner om hvem som skal bygge dette, for helselaget ser jo at dette er et stort prosjekt. Det blir søkt om tilskudd til behandlinger utenfor Karasjok, og helselaget er med på å gi disse tilskuddene til folket. Og folk som da reiser på sykebesøk får fortsatt økonomisk støtte. Og de gir også økonomisk støtte til pasienter som er i Karasjok, som trenger legehjelp. Så går det brev til Helserådet at i den perioden også, hvor man ser at dette med å forebygge helse, at nå må det også komme et forbud i butikkene, hvor det skal stå, det er forbud mot røkning i forretninger. Så de vil ha et forbud mot røyking inne i butikkene her i bygda. I 1948 så blir det også ordnet en kontrollstasjon for barn, og gjerne mødre med barn. Og denne blir da åpen en dag ukentlig, og helselaget setter inn 25 kroner per dag, og da er det renhold, assistent og oppvarming som betales med disse 25 kroner. Og legen får da 200 kroner for å stille opp den ene dagen i uka for å undersøke mødre som har fått barn. Først i 1949 så vedtas det at nå skal det bygges nytt. Og det settes i gang en prosjekt, og det lyses ut en stilling om at det ønskes en helsesøster til Karasjok. Helsesøstre kommer, og det blir også bestemt året etter at helselaget, eller tuberkuloseforeningen, skal da betale husleia til helsesøstre. Når selve byggingen skal starte, så viser det seg at tuberkuloseforeningen har ikke nok penger til å både bygge alle disse byggene og drifte disse byggene. Så da går det brev til Karasjok kommune om ikke de kan da være med og bidra til dette. For byggekostnadene blir så store. Og brevet sier da at de ber Karasjok kommune om å føre opp dette sykehuset, og så drifte dette sykestua da med gamlehjem, for man vil sikre disse gamle også, som blir alene. Det blir en del diskusjoner frem og tilbake. Karasjok kommune, de vil gjerne overta området også, og det diskuteres. Karasjok helselag, de vil eie jordene. De eier jo jordene der hvor dagens Sanks ligger, og vil da være eiere, men det ender med at Karasjok kommune får da eie disse jordene, og helselaget får da disposisjonsrett av mellombygget på helsesenteret. For det ble et ganske stort bygg, og her hadde da helselaget også både møterom og også helsestasjon til mor og barn. Og
et av kravene var jo også at helselaget hadde representanter med i styret som driftet sykestua. Kommunen blir da eiere, hvorpå tomta deles, og tomta nedenfor sykestua, eller det som i dag sangs, den eies fortsatt av helselaget. Mens når de er ferdig å bygge dette, så avtalen, når kommunen har bygd hele bygget, så skal helselaget kjøpe inn alt av inventar. Og det vil si, inventar, det var sykesenger, det var nattbord, det var utstyr til lege, det var utstyr til de som jobbet på kjøkken, det var utstyr til disse sykepleierne som kom og bodde på sykestua. Så alt inventar ble kjøpt inn med disse krigsskadeerstatningspengene som helselaget hadde fått da. Så, og etter hvert så ble det til at helselaget etter hvert erstattet mye av dette utstyret når det ble slitt. Så, og kommunen bygde da bygget. Og det ble også gjort en avtale at Finnemisjonen, de skulle drifte bygget. Så de var de som ansatte sykepleiere og leger da på bygget. Så et av de store apparatene de gjenanskaffer helselaget, det er røntgenapparat. Og de drifter da også denne kontroll av mor og barn nesten helt opp til 80-tallet, hvis ikke jeg husker helt feil. I 1955 så står bygget ferdig, og det er stor sånn, hva det heter, åpningsseremoni, hvor blant annet er kommet inn en minister også sørfra. Og mange her var ikke helt fornøyd med hans opptreden her. Han kom innom, han var kald og hadde bare noen få ord, og så at hadde i sin tale bare nevnt at det var tydeligvis behov for dette. Og de syntes at han hadde en veldig dårlig tale. Og til og med media uttrykte at denne ministerens tale var litt lett. Så overskriften i avisa var at han løp med lette fot forbi Karasjok. Og i ettertid så har jo helselaget da vært en viktig bidragsyter i sykestua i Karasjok. Helt opp til 1984, frem til sykestua blir flyttet, eller det blir bygd, det nye helsesenteret i bygda blir bygd. Det blir for meg fortalt at når sykepleiere som var på jobb hørte at helselaget skulle ha møter, så hadde de fått i instruks at da skulle de dekke klart til møtene, og de skulle også beordre kjøkkenet om å bake kake og ordne kaffe og te klart til disse møtene. Helselaget var en aktet forening opp i den gamle sykestua, fordi de hadde gjort så stor innsats for den gamle sykestua som vi hadde i Karasjok.